du skal få glass saft, ja. Det vanskelig å bli ordentlig klok på deg, tror jeg, Åge Samuelsen. Du en showman? Du virkelig i bunn og grunn en showman? Ja, jeg vel det. I grunn så jeg vel det, for jeg vet ikke hva du legger i show. Ja, du en hurra, gutt? Det jeg også. Ja. Og jeg kan aldri, jeg har aldri kunnet forbinde evangeliet med noe trist og noe dystert. Det fikk ikke jeg oppleve. Vi fikk oppleve glede med en gang. Jeg har gått gjennom mange ting i livet, men i midt i alt dette så har jeg kjent en indre glede som vanskelig å fjerne. Ja. Skål. Er ikke du en dypt religiøs mann, da? Jeg har aldri vært religiøs. Er det ikke det? Nei, det noe helt annet. Det. Hva det? Det det du kliner på utsiden, det. Frelsen, det det du får på innsiden. Ja. Ja. Kalka graver, det men nå, det. Ja, ordentlig. Men, men nå farter du rundt, i hvert fall, som ren showman, så vidt jeg vet. Du på basar og messer og så videre, og det ikke snakk om noe andakt. Nei, andakt, nei, det greier jeg ikke. Det riktig at du greide å samle 25 000 mennesker på Momarken? Ja, det gjorde jeg. Og jeg spurte formannen oppe bak podiet der. Si meg, så det for noen andre som skal opptre her, altså. Andre, sånn? Ja. Men det bare deg. Du gæren, sier jeg. Alle de folk har kommet og vært så dumme for å høre meg. Så jeg vet ikke hva det for noe med, men det noe spesielt, altså. Det det. Det var sånn journalist sa til meg en gang, da må du sette deg på hardanger, så samler du folk der oppe.